Jeg vurderer at nullutslippsfondet så langt har vært en stor suksess, ikke minst gjennom den eksplosjonen I elvarebiler som de har utløst. Og tanken var jo nettopp det, at det skulle være enkelt for særlig små og mellomstore bedrifter, så ikke har en stor avdeling som kan jobbe med å skrive kompliserte søknader og få støtte til enkle grep for å få ned utslippene. Elvarebiler et godt eksempel på det, og jeg sikker på at nullutslippsfondet kommer til å være viktig fremover for å få ned utslippene fra transport. Og transport nok der vi må sette inn hovedinnsatsen også fremover, for det den største kilden til utslipp I ikke-kvotepliktig sektor.